Hei og hjertelig velkommen til vårt lille kondisstudio. I utgave nummer 3 2021 av magasinet vårt så kan du lese en test av Garmin sitt nye batteribeist av en pulsklokke, Garmin Enduro. Denne har jeg ledd med på armen i 5-6-7 uker, og jeg har altså skrevet en liten test i denne utgaven av bladet. I tillegg har vi stilt noen spørsmål til våre Instagram-følgere i forhold til hva de legger mest vekt på når de skal kjøpe seg en ny pulsklokke. Og det er hovedsakelig tre ting som går igjen. Det er batteritid, det er nøyaktig GPS, og det er nøyaktig pulsmåling. Og akkurat dette siste her hadde jeg lyst til å lage en ekstra liten sak på. Jeg har derfor tatt med meg videokamera ut på en løpetur. I tillegg tok jeg med meg en Garmin Forerunner 935, som jeg koblet til et brystbelte. Så i videoen du nå får se, så får du på denne siden se Enduro sin håndleddspuls. På den siden får du Garmin Forerunner 935 og brystbelte. Og så kan du se hvor responsive disse klokkene er i forhold til hverandre, og i forhold til hva jeg gjør når jeg løper. Jeg håper det er nyttig, og jeg kan røpe såpass mye som at det er en ganske markant forskjell på pulsmålinga til klokkene. Alright, da er jeg klar til å ta deg med på en liten test ute i det fri med to klokker. Vi har Garmin Enduro på venstre hånda. Så har jeg en 4-5 år gammel Forerunner 935 på høyre hånda. Så kan du følge med på skjermen her også og se hvordan de reagerer på det jeg gjør. Starter med litt rolig jogg. Befinner meg i Maridalen i Oslo. Og så skal vi ta noen drag oppover bakkene mot Ullevålseter her etter hvert, og se hvordan klokkene responderer. Ok, vi drar! Starter rolig. Spent på å se hvordan forskjellen er. Ok dere, på tide å teste hvor responsive klokkene er. Se hvor fort vi svarer. Jeg er allerede godt opp i puls, for nå går det oppover. Bare legge til at jeg har veldig høy makspuls, over 200. Og selv om jeg er 180 nå, så er ikke den døden her. Så vet du det også. Ok, da skal jeg gå litt grann. Gå litt rolig. Og så skal vi starte en liten spurt. Ikke spurt da. Ok. Det er i hvert fall en deilig formiddag i Maridalen. Og jeg har definitivt kledd meg godt nok. Da ser vi hvordan klokkene folder her. Og så skal vi se når jeg nå begynner å løpe litt. Så ser vi hva som skjer. Først har vi lagt inn en passe
joggfart. Så legger vi inn et lite drag. Og så går vi litt. Ja, i hvert fall ser det ut for meg akkurat nå som det er litt forskjell på klokkene. Vi får se når vi skal summere opp. Du vet jo allerede. Pulsen har landet litt igjen. Nesten zone 1. Ok. Da legger vi litt fartsøkning her. Går fortsatt litt oppover. Da går vi litt igjen. Skal vi se hvordan klokkene faller. Hvis hjertepumpa vil ned da. Passert 5 kilometer på økta i hvert fall. Rundt svingen her så går det mer oppover igjen. Vi kjører et par tester til. Den ene med litt lengde på. Det er 400 meter kanskje. Ok, det går oppover igjen. Vi legger inn et lite drag. Yes da. Går vi litt til. Småjogger bort til. Den bakken er borte. Nå kjører jeg litt lengre der. Alright. Tid for en siste test. Med litt lengre stigningstrøp. I motbakke. Yes da. Spent på å se hvordan det gikk med klokkene. Alright. En siste da. Og jeg øker litt kjapt intensitet. Se om klokkene henger med. Og da løper jeg. Ok, der sitter vi strekk. Da håper jeg at vi har fått et fint resultat.
kan se litt hvordan Enduro oppfører seg i forhold til Forerunner 935. Og så, ja, da setter jeg over til studio herfra, jeg tror jeg. Og så, hvis vi skal ut og løpe i dag, god løpetur da! Det var litt interessant å se, kanskje. Jeg har lyst til å legge til et par ting på slutten. Det ene er at Enduro har en viss tendens til å skjerpe seg utover økta. Den sliter gjerne med både GPS og puls de 2-3 første kilometerne, men så kommer den seg. Og jeg vet ikke helt hvorfor, det kan selvfølgelig ha noe å gjøre med fuktighet på huden. Så jeg har også lyst til å påpeke at det er individuelle forskjeller. Noen sliter veldig med å få god puls fra håndleddet, mens andre ikke har så store problemer. Men uansett håper jeg du synes det var gøy å se denne sammenstillingen, og at du fikk noe ut av det. Så håper jeg at vi ses snart igjen.